Jeg har fått tilsendt et flott sett fra Bauway.com, Ciggo T50. Vi skal ta en kikk på den. Hei, velkommen til e-SMOKERS.NET. Bauway.com har sendt meg et sett som de ønsker at jeg skal gjøre en omtale på. Det er et komplett kit som kommer, med tank og mod. Det er en Temperature Controll Mode. Det følger med en NI200 Coil og en Kanthal Coil. Boksen med litt informasjon. Og informasjon på baksiden. Åpne boksen. Så har du en brukermanual. Greit om hvordan du skifter coil og fyller tanken, og litt om settingen på MODen. Det følger med en ekstra coil. Det er nikkelcoil. Kanthalen står i tanken foran, og det følger med ladekabel. MODen den har innebygget batteri, så her trenger ikke du å tenke på å skulle sette inn noe eget batteri. Et fantastisk flott design på MODen. MODen han har vanlig 50 tilkobling, fjærbelastet sådan. Den har 3 knapper, du har fyringsknapp, og du har opp og ned justeringsknappene. USB lading er på undersiden. Det vil jeg egentlig trekke som et lite minus, for når du skal lade MODen, så må du legge den ned. Jeg er ikke noen fan av å legge ned en mod med tanken, og skal måtte drive og skru av tanken hver gang du skal lade den. Det var et minus. Det er ikke et problem, men det var et minus. Jeg hadde sett heller at tilkoblingen var på baksiden, for eksempel. Den har nesten som gummibelegg. Ja, det kjennes nesten ut som en type gummi. Jeg vet ikke hva det er slags material han er laget av. Han er utrolig lett. Han kjennes det egentlig ut å være et billig produkt, men de selges til ganske høy pris, og kvalitetsmessig så er det nok ikke så billig som det kan virke. Men han er veldig lett. Jeg hører over det. Han har raslelyder i knappene. Det er sånne ting som jeg ikke liker, men ellers er MODen helt super. Tanken har samme, det er metallet, men det føles litt sånn gummiaktig. Han har veldig god lufting. Han har 2 ganske så store luftinger. Den har avtagbar drypptipp. 510. Så har den justerbar ljuskontroll. Du vrir på toppen. Det er ikke så godt å se. Når du vrir toppen her, så ser du inni at du får
4 slotter som beveger seg rundt. Når du da treffer de på hullene i coilen, så har du maks åpning, og så kan du da justere ned. Det er en bunnfylt tank. Tar ut, så kommer coilen med. Så ser du fyller ljusen på siden av slottet i midten. Her er da Kanthal-coilen som står i. Skal fylle den opp med ljus. Jeg bruker da Liquid Voyage. Strånekta Per heter den. En veldig god ljus som jeg anbefaler dere å prøve. En blanding av jordbær og nektarin og pære. Den har 4 milliliter ljuskapasitet. For å slå på MODen, så trykker du 5 ganger. Han kommer opp med hver gang du har slått av MODen og skal slå den på igjen, så kommer han opp med valget om det er nikkel, titanium, stainless steel eller variabel voltage. Det er også en ting som jeg personlig synes det er et litt sånn irritasjonsmoment, for jeg synes han kan huske den siste settingen som du hadde på han. Men det er jo egentlig en bagatell sånn sett, men jeg personlig synes det er litt irriterende. Variabel voltage. Den har helt grei informasjon i display. Med volt og ohm og watt og batteri. Han er veldig rask å bla på. Dette er jo en 50 watts mod, og han går fra 18 til 50 watt. Ser han bla enormt fort oppover, så du må følge med. Han går hele watt. Vi kan prøve han på 40 watt Kanthal A1 Coil. 0,5 står det på han, men MODen leser han til 4,4. Ser han har bra med damp. Han gjengir egentlig smaken ganske bra. Kjører opp til 45, som er den temperatur som jeg synes det er best på den jusen her. Veldig bra. Han gjengir veldig godt smak og gir rikelig med damp. For å velge mellom volt og watt, trykker du 2 ganger på fyringsknappen. Og til volt, og tilbake til watt. Du har hurtigfunksjoner på å velge mellom temperaturkontroll og variabel voltage. Da trykker du inn begge 2 samtidig. De er litt tett, så jeg finner de litt vanskelig om jeg skal bruke en finger på eller begge fingrene.
Vi kan prøve, skal vi sette i nikkelcoilen og se hvordan den fungerer. Da har vi byttet til nikkel 200. Nikkel 200. Der gikk jeg på problemer. Du kjører ned, han har jo en rekkevidde ifra 100 grader og opp til 300 grader. Bytte til Fahrenheit, så trykker du 2 ganger på fyringsknappen. Og fra 572 på maks, og ned til 212 Fahrenheit. Prøver du også å kjøre den i, vi kan jo kjøre opp på 150 grader, det er en temperatur som jeg kjører veldig mye på nikkel. Da skjer, jeg vet ikke om dere kan høre det, men det er bare summelyd i MODen. Klarer ikke å fyre coilen i det hele tatt. Han leser coilen til 0,21 ohm, og den står oppført som 0,2. Det er korrekt. Kjører han opp til 200 grader. Fortsatt det samme. Bare summing. Klarer ikke å fyre i gang. Må opp på 211 grader, da. Da først klarer han å fyre. Og da kjører han hele veien opp til 300 grader. Jeg har vært i kontakt med han Eling på Bauway.com og lagt fram problemene der, og han skulle se nærmere på hva det her kunne skyldes. Jeg synes i hvert fall ikke det skal være sånn. Jeg forventer, og det sa jeg til han også, at jeg forventer egentlig når det er et komplett kit som kommer med tank og alt, så forventer jeg at du skal kunne kjøre full rekkevidde, sånn som på den her da, som kjører 100-300 grader, så forventer jeg at jeg skal kunne kjøre coilen fra 100 til 300 grader. Jeg kan jo bare vise som et eksempel på Dolphin, kjøre på Inokin Coolfire. Kan jeg kjøre ned til 150, det er laveste du får kjøre den på. Den har jeg sett ned til 45 watt. Og du ser den fyrer med en gang, uten problem. Og den gir godt med damp. Det er på 150 grader og 45 watt. Du kan ikke justere vatten selv på Ciggo. Det eneste du får justere der, det er temperaturen. Nå er han på 211 grader, som er det laveste han klarer å drive han på. Full åpning på ljus og full åpning på luft. Så er det ikke mye damp. Og på lav temperatur så surkler han veldig. Han har en tendens til å begynne å lekke ut. Han klarer liksom ikke å få temperatur til å forbruke. Selv om jeg kjører ned på omtrent 0. Nå har jeg sett han, det er så vidt det er åpning på ljusflowen. Når du hører han begynner å surkle. Og ikke mye damp. Kjører han opp til 250 grader. Nå setter han på halv ljusflå. Bedre damp, men fortsatt veldig mye surkling. Altså han klarer ikke å forbruke
husen som man har i coilen. Og jeg kjører om på maks 300. Da begynner du å få godt med damp, men nå begynner dampen å bli veldig varm. Jeg personlig liker ikke å kjøre på så høye temperaturer. Jeg synes 150 til 200 det er liksom den temperaturen som jeg liker best. Vi kan jo sammenligne. Nå kjører den her på, kjører den etter 250, jeg synes 300, det blir for varmt for mitt vedkommende. Full åpning på ljusflå. Så. 250 grader. Og så kan jeg ta Dolphin og Inikin. Kjøre nå på 250 grader. Og som sagt bare på 45 watt. Det er jo ikke tvil at du får mye mer damp ut av en annen. Så der må jeg si min ærlige mening om Ciggo T50. Ufattelig god mod å kjøre på Variabel Voltage. Han gir godt med smak, han gir godt med damp, men når du kommer over til temperaturkontroll, da synes jeg ikke noe om han. Jeg synes ikke han leverer i nærheten av det som jeg forventer. Som sagt, et enormt trekk at han ikke klarer å levere hele rekkevidda på det modden, altså at du kan drive han fra 100 grader opp til 300 grader. Og samme på Fahrenheit, så må du opp på 412 Fahrenheit før at han klarer å drive coilen. Men som sagt, jeg har vært i kontakt med Bauway om det, og de ville se nærmere på det, og prøve å finne ut hva som er årsaken til det. Men som et komplett sett å kjøpe for å bruke variabel voltage, så er han veldig fin. Han er liten, hendig, han ligger veldig godt i handa. Designet på han jeg synes han har et veldig flott design. Han er formet godt etter handa, uansett om du bruker pekefingeren til å fyre, eller om du snør han og bruker tommelen, så ligger han godt i handa. På grunn av den gummiaktig saken på utsida av han, så ligger han også, altså han glir ikke lett i handa, han sitter, du har et stødig grep på han. Så jeg vil absolutt anbefale han som en variabel voltage mod. Og jeg har jo prøvd han med, vi kan jo gjøre en test, jeg har prøvd han med forskjellige andre tanker. Jeg har jo en tank som jeg bruker veldig mye, og det E-Liv sin Melo-tank. Jeg synes jeg har vanvittig bra gjengivning av smak, og han leverer veldig godt. Kommer han opp med en gang med det nye eller gammel coil. Så kan vi kjøre han på 45, det er det jeg bruker han når jeg kjører han på iStick Pico, som han leverer vanvittig godt på. Og det gjør han her også. Han driver det veldig, veldig bra. Kan jo sammenligne på. Sette han på Picoen. Setter den opp på 45.
jeg vil si at de leverer omtrent like godt. Jeg har også prøvd å kjøre Dolphin på, det kan vi også bare for å vise. Dolphin viste jeg jo på innøkken, og så drev han jo på 150. Nøkkel 200, og så kan vi kjøre ned til 150. Akkurat sammen. Bare den lyden som kommer fra MODen. 150. Det samme her, jeg må opp på 211. Det er liksom det er limiten der for fyrene. Hører du? Jeg går ned til 210. Skjer ingenting. Bare lyd. Vi kjører den opp på 250. Og leverer den. Men 250 grader, og det var kald, altså. Det er kald damp. Jeg kan kjøre den opp på 300 som er maks. Godt med damp, godt med smak, med kald damp. Så det er en fordel da for Ciggo. Så er det en favoritt hvis du vil kjøre høy temperatur, men poenget for de fleste å kjøre høy temperatur er jo for å få en varm damp. Det får du ikke. Så stort pluss for design, stort pluss for Variabel Voltage, stort minus på TC-kontroll. Takk for at du valgte å se på e-SMOKERS.NET. Hvis du ønsker å se mer av mine videoer, husk å klikke på subscribe.